624 tilskuere på Kristiansand stadion fikk se at Start åpnet veldig aggressivt. Øyvind Klausen vinner her ballen etter 17 minutter til Frank Strandli, vender bort to Rosenborg-forsvarere, og Strandli skårer 1-0 til Start, og dette var det 7. målet i tippeligaen i år for Frank Strandli, som etter kampen i dag reiser tilbake til Leeds. Se her i sakte bevegelser hvor flott han gjør det, og 1-0 og meget fortjent til Start. 1-0 var pauseresultatet på Kristiansand stadion. Annen omgang, her kommer Rosenborg. Gøran Sørloth skyter, Frode Olsen redder glimrende. Så skal vi se et meget flott startangrep. Det startes av Mykland. Her har vi alt. Gode mottak, flott veggspill over til Arild Tønnesen. Lurer sin motspiller og 2-0 til Start. Og da var det trampeklapp på Kristiansand stadion. 18 minutter, Kent Bergersen får gå over hele banen. Ut til Carl Petter Løken. Tilbake til Bergersen. Lurer av sin mann. Og reduserer til 1-2. 32 minutter, Bent Skammelsrud ut til Tore André Dalum. Gøran Sørloth kaster seg fram, utligner til 2-2. 2-2, og så sluttresultatet på Kristiansand stadion mellom hjemmelaget Start og Rosenborg. Vi har en veldig fin vilje i laget til å komme tilbake igjen, og vi beviser det med å komme tilbake igjen og utligne to ganger til 2-2 da. I august så bestemmer du det hvorvidt du skal være i Rosenborg, eller om du skal komme tilbake til Start. Hva ligger det an til? Nei, men altså, det med august, det er vel egentlig bare noe jeg har sagt, for det. Jeg vet egentlig ikke noe. Jeg har hverken fått noen henvendelse fra Start eller Rosenborg, og jeg har veldig lite lyst til å drive og spekulere i det, så derfor har jeg bare sagt at det er noe som er aktuelt først når høsten kommer, og da snakker vi vel først og fremst om august da. Så jeg har liksom ikke tatt noen stilling til det, og ikke hatt noen befatning med det. For da, vi har hatt så utrolig mye annet å tenke på rent sportslig i det siste, at det har ikke vært tid til sånne tanker. Nå stikker Gøran Sørloth til Tyrkia. Gir det deg nye muligheter i Rosenborg? Ja, det er jo godt til meg å avgjøre. Det er jo selvfølgelig treneren som får avgjøre hvilken løsning de vil velge, om de vil legge om system, eller om de vil omrokere på plasser og sånne ting. Det overlater vi fullt og helt til de, og så gjør vi bare det beste på den plassen vi blir satt på. Men akkurat nå så blir det sommerferie på Sørland, eller? Ja, nå skal vi kose oss, vet du, med måger og krabber og reger og jeg vet ikke hva. Alt